Lý Hải. Das ist Mann. Fjord, das hat weniger als 0 Grad. Die Druck, hele Mannskapet. Alle blir torturert. Og skutt. Jeg var den eneste som klarte å komme meg unna. Du så ikke meg. Nå setter jeg uskyldige mennesker i livsfare. Vi har egentlig ventet på det. Jeg har innsett at dette ikke handler om meg lenger. Hent alt vi har av bandasjer, ullen til og pledd. Du vet hvem det er. Men om noe som er mye større. Og du heter Jan. Jan Bålsrud. Du som er så flink med kart. Kanskje du kan vise meg hvor Sverige er? Der er vi. Båten. Det var langt.